en caterpillar med rototilt. Sentralsmøring, piggammer og klo fra SMP. Pusseskuffer, graveskuffer, Gjerstad følte med. Men holdbarheten er ikke som før. Sånn er nå bare det. Kan, men i sitt digg og GPS er ikke noe for han. Trives best på gammelt vis til Perkin sin seksårssang. For til helga skal han hjem og kjøre brøyten til far. I ei grus og løp på våren står ekskulen lysmørt og klar. Må solle til i grus og laste opp noen stein. Er slark i bom og stikke, og svingen den er klein. Men gliser det breit når han kjører brøyten til far. Brøyten til far. Brøyten til far. Ja, gildeste han vet det er å kjøre brøyten til far. Som funka knirkefritt. Mest som gamle brøyten var sterk som dynamitt. Ja, brødrene Søyland viste vei med moderne hydraulikk. Og til helga skal han hjem og kjøre brøyten til far. Hei, hei, grusholdet på gården står ekskul. Dele grus og laste opp noen stein. Er slark i bom og stikke, og svingen den er klein. Men gliser